Men nå, denne jenta her har imponert oss så mye at vi bare måtte spørre om hun ville komme og synge for oss. Hun har en helt utrolig spesiell og nydelig stemme som snart 5 millioner har sett og hørt på YouTube. Jeg snakker selvfølgelig om 8 år gamle Angelina Jordan. Se på det her. Si med en gang, for en nydelig stemme der. Du er så flink til å synge. Tusen takk. Og veldig hyggelig å ha deg her. Men nå, altså nå er det sånn at det er nesten 5 millioner som har sett deg og hørt deg synge på YouTube. Ja. Og det er jo det er nesten like mange som bor i Norge. Hva tenker du om det, da? Jeg synes at det er fint, og så gir de energi til meg. De gir energi til deg? Føler du at alle som ser på liksom gir deg god energi? Ja. Men hvordan er det i forhold til du går på skole? Ja. Når du kommer tilbake på skolen etter at du har vært på TV, hvordan er det? Det var veldig spesielt. På, hvordan da? Vi fikk autografer. Og jeg ble slutt på pennene mine. Du gikk tom for penn? Ja. Måtte du skrive autografer til alle sammen, da? Ja. Jeg ble veldig sliten. Ja. Du ble veldig flink til å skrive navnet ditt fort, da. Ja. Men du skal synge for oss her i dag. Hvilken sang skal du synge for oss her, da? Jeg skal synge Fly Me to the Moon. Det er en fin sang. Hvorfor har du valgt den? Jeg synes at den er fin, og så vet jeg at du liker den. Ja, det gjør jeg. Det er så herlig. Du får inn en gitarist her også. Vi gleder oss veldig. Angelina, mine damer og herrer. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all in love for all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all in love for all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Det var helt nydelig. Det ser ut som kunne se. Kjempebra! Angelina!